Ok, gjeng. Her er det mye forskjellig. Ja, det er brennbar væske her. Og dette er jo ren 96. Ja. Altså såkalt rektifisert sprit, altså etanol. Den brenner med en blålig flamme. Men hvis du tar oppi, her har vi 30 ml av den. Her har vi en 20% hydrogenperoksid. Ja. Cirka 20 ml av den. Ja. Hvis vi nå tar fyr på den. Du ser det brenner med en veldig, nesten usynlig flamme. Er det noe vi kan gjøre for oss? Ja, altså hvis du tar en bitte liten spatel med kaliumpermanganat. Ikke mye. Og sånn, ja. Ta det i fra siden, ned. Ja da. Det brant godt. Det ble utrolig flott. Ja, det er sånn flammesøyde, ser du. Det går inn til midten. Hahaha.